redde han! Tusen takk! Hva heter du? Jeg heter Farah. Jeg heter Gris. Isbjørn. Og dette er... Farah. Åh, han er fortsatt i sjokk. Nei, ta deg sammen da! Dette er Panda. Si hei, Panda. Åh, Shira. Hva er det dere driver med da? Vi leter etter et nytt hjem. Vet du om noen kule steder i nærheten? Jeg bor under vann, jeg. Hæ? Men for å gjøre det, må du jo være en slags fiskeskapning. Helt riktig! Oi, havfrue! Men jeg tror ikke vi kan bo under vann. Vi vil nok savne å kunne puste. Kom igjen, brødre. Det må da være mulig at vi kan bo under vann med Farah. Bruk den store, vakre hjernen din. Faktisk, så er det det. Men da må dere stole på meg. Jeg stoler på så å si alle, så jeg er med. Jeg stoler også på deg med hjerte, sjel. Isbjørn stoler ikke på noen, men gjør et unntak. Så bra! Ta-da! Bare hopp inn og følg etter meg. Hei! Jeg kan puste! Oi! Farah, bor du her? Ja, det er masse plass til dere her. Er det? Kan vi bo her? Så klart, Panda! Åh, så fint. Men da er vi nødt til å gjøre noe med bobla. Hæ? Hva er godt med bobla? På et tidspunkt sprekker den, og dere vil drukne. Åh, jeg hater å drukne. Den eneste måten dere kan bo her på, er hvis dere blir havfruer, som meg. Hvordan blir vi havfruer? Med denne. Denne muslingen har en magisk perle som kan forvandle dere til havfruer. Dere må bare spørre pent. Oi, burde vi egentlig gjøre det? Isbjørn er ikke klar til å gi opp beina. Vi har alltid drømt om et hjem, ikke sant? Hva kan være kulere enn å bo i havet som magiske skapninger? Og så er Farah her, og hun er søt. Ok, vi gjør det. Yippie! Og praktfulle musling! Vær så snill og gjør oss som de havfruer! Vær snill og takk! Skrellsmell, takker Kjell. Bare hyggelig, chicos! Au, rumpa mi! Oi, rumpa mi! Ja, fiskerumpe! Blubb, blubb, blubb. Ja, så fin! Panda, få se ditt nye jeg! Hvordan ser jeg ut? Hva er det dere ler av? Hva er det som har skjedd med meg? Du er så fin! Hei, hei, musling! Det har skjedd en feil! Du må gjøre dette på nytt! Panda, muslingen må hvile. Kan vi ikke bare kose oss litt, ok? Ok. Isbjørns hale. Hør for å si! Joho! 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 Slipp meg, dumme tang. Slutt å le av meg. Joho! Gøy, gøy, gøy! Når de andre ikke ser på, kan jeg få muslingen til å fikse meg. Hei, Panda! Vi har funnet et skummelt skipsvrak. Kom og lek med oss! Isbjørn fant dette. Dra først, dere. Jeg må en tur på do. Men må vi fortsatt bruke do her nede? Æsj.